Hva tror jeg på, og er det relevant i det livet jeg lever? Hvorfor er troen vår så forskjellig, eller er den ikke det? Sammen med hovedpastor Jarle Valdemar og en ny gjest skal vi samtale om temaer som preger både troen vår og livet vi lever. Velkommen til podcasten fra Philadelphia Kirken Drammen. Du hører på Troen og livet, og jeg heter Gunhilde Brun Pedersen. Velkommen tilbake til podcasten Troen og livet. Og her sitter jeg som alltid med pastoren i Philadelphia Kirken i Drammen, Jarle Valdemar. Hva du opptatt av for tiden? Det mange forskjellige ting jeg opptatt av. Som du vet så sitter jeg og skriver masse bøker, så akkurat nå så skriver jeg en ny bok om den hellige ånd sammen med en venn av meg som heter Sten Sørensen. Så alltid noen... Alltid en bok alltid, du skriver på? Ja, eller fire, rett og slett. Hvor mange bøker har du skrevet? Nå har jeg skrevet snart 45 bøker. Så det er veldig fint. Ja. Så det jeg opptatt av... Det liksom litt, hobbyen din, det. Det hobbyen, det. Ja. Det som jeg gjør på kveldstid og nattestid og sånn. Ok. Men du, vi skal ikke minst ønske velkommen til Siri Novak Øen. Velkommen til podcasten vår. Tusen takk. Stas å ha deg her. Du er jo kjent i Drammen. Du er jo fra Drammen, du. Ja. Jeg har vært her ganske mange år av mitt liv. Ja, du har det. Ja. Men nå jobber du i Philadelphia Oslo. Det gjør jeg. Som administrasjonsleder. Ja, ja. Og har vært der i over 10 år. Det begynner å bli såpass, ja. Ja, det har blitt såpass fra 2012. Ja. Så flyttet jeg tilbake til Drammen i 2020. Ja. Hva er du opptatt av akkurat nå? Du vet hva, i dag så ble jeg veldig opptatt av en reklame på Aftenposten sin podcast oppdatert, eller forklart. Jaha. Der de i en alvorlig podcast om barnevernssaken i Bergen har reklame for et kreditkort med en effektiv rente på 36,6%. Og okay. Det synes jeg var uhørt ja. I en folkeopplysningspodcast. Så det nesten sånn at jeg har lyst til å... Så i podcasten så var det en reklame for det? Mm. Så det nesten sånn at jeg har lyst til å skrive et leseinnlegg til de om at det tror jeg ville revurdert. Ja. Ja. Ja, det er bra. Men det har jeg aldri tenkt at jeg har lyst til å gjøre før. Men det kjente jeg i dag, at det synes jeg var... Det er dårlig gjort ja. Med mennesker som kanskje ikke trenger en tilleggsbelastning i årene som kommer av et lån de aldri får nedbetalt. Ikke sant? Ja. Så de gjør det. Skal jeg gjøre det? Ja, men da gjør jeg det når jeg er ferdig med å være her. Bakken er klar. Siri, du har hatt et, noen år nå som har ristet i grunnvollene. Og da blir vi, fordi vi heter Troen og livet, veldig nysgjerrige på hvordan troen arter seg opp mot det tøffe livet. Det skal vi prate om. Det skal vi. Ja. Det er spennende hvor du bærer. Ja, ikke ja. Sant? Men først så pleier vi å ha litt sånn fem kjappe, for vi må bli kjent med deg. Mm. Nå sa vi akkurat at du er administrasjonsleder i Philadelphia Kirken i Oslo. Mm. Men jeg vet at du har mange andre talenter, så tenker jeg, hva ville du ha vært hvis du ikke skulle vært administrasjonsleder i Philadelphia Oslo? Mm. Kanskje bare med blomster. Ja, hva med blomster? Eller vært familieterapeut, kanskje? Ja. Mm. Ja, det kjenner du igjen, Jarle. Du, jeg er utdannet familieterapeut. Ja, du er det. Ja, jeg synes det er veldig fint. Jeg vil jo tippe at Siri kunne ha valgt noe som teaterregissør eller skribent eller noe sånt. For altså, det jeg setter pris på med Siri er den levende måten hun klarer å fortelle en historie på. Jeg tenker at der har du noe gull som du må... Og da leder det over til neste spørsmål, for ville du ha skrevet en sang, eller fremført den? Skrevet den. Jeg var veldig frimodig når jeg var tenåring, men herlighet, jeg hadde ikke selvinsikt. Så jeg ville nok ha skrevet den. Skitur eller kafetur i Oslo? Kan man velge føre? Ja. Nei, det må vel bli kafetur, altså. Jeg er dårlig på å smøre ski, men glad i å gå på ski. Mm. Ja. Og så har jeg sett litt på Facebook-siden din, og da lurer jeg litt på, er det jentetur eller familietur på hytta du ville hatt? Familietur. Ah, ja. Mm. Synge kor eller danse? Synge kor. Ok. Mm.
Ikke noe glad i å danse? Nei. Nei. Nei, det greit. Jeg synes det. Nei, jeg ikke fri nok, tror jeg. Kanskje jeg har et skikkelig skjult talent. Ja, hvem vet. Men det ikke rytme som min sterke side. Altså. Nei, også jo, altså, dans i kristen sammenheng har jo tidligere vært et sånn dilemma, liksom, og mange som ikke har fått lov til å danse og så videre. Så det henger kanskje litt igjen også. Jeg er heller ikke noe glad i å danse. Så. Nei, det der, dette må vi ta opp en annen gang. Ja, en annen gang. Ja. Dans. Dans i kirken. Siri, hva skjedde en septemberdag i 2021? I en septemberdag i 2021, så jeg må starte litt før, der hvor jeg tenker at du vil at jeg skal begynne. Ja. En lørdag morgen, ja. Så er det en helt vanlig dag i vårt liv. Ja. Da jeg skal skifte bleie på sønnen min, som 20 måneder, ja. Og så ser vi at der er det lever av blod i bleia, og tenker at det skal det vel ikke være. Og ringer legevakta, som ber oss komme. Han har også feber, for han har en luftveisinfeksjon. De gjør undersøkelser og bestemmer seg for å sende han videre til Drammen sykehus. Dette er lørdag 25. september, når hele verden liksom åpnes opp igjen etter korona. Jeg skulle på Mamma Mia-musikal med mammaen min og søsteren min. Ja. Og så sitter vi på et venterom lenge på Drammen fra 4 til 9. De tar blodprøver, urinprøver, alt mulig forskjellig. Alt ser fint ut. Og så blir vi sendt hjem igjen. Han er veldig aktiv, han gutten min, så han spant rundt. Fikk en parasett og holdt det gående. Og så får vi beskjed om at vi skal ta en ultralyd tidlig neste uke. Og så kommer vi hjem dagen etterpå, ny bleie, som den rareste bæsjebleie jeg har sett i mitt liv. Som helt, skal ikke gå i detalj, men som liksom helt type porøs. Altså sånn, den var bare akkurat som den ikke hadde gått på en måte gjennom systemet riktig. Og da blir jeg alvorlig og tenker at han ikke frisk. Nei. Og ringe sykehuset. De har jo sagt at det skulle være lett å ringe de og få svar. Det tok 4 timer. Jeg ringer venner og sykepleievenner og leger. Og, eller, det er bare 2 sykere jeg ringte. Altså. Birgitte og Joachim Stokke-Jonsen. De tenker at det ikke noe farlig. Og jeg bare, jeg tror ikke det kreft da. Det ikke kreft, sier de. Og jeg har jo googlet meg gjennom alt mulig. Og jeg litt sånn. Jeg kjenner det, at jeg veldig spent. Så det ikke mer blod i urinen og, før vi kommer til tirsdag morgen og vi skal til ultralyd. Og da vi på Drammen og får beskjed om at han har en stor svulst i høyre nyre. Og da starter jo en ny tidsregning i vår familie. Det du kaller det, en ny tidsregning. Ja, det føles sånn. Før og etter. For da slutter jo på en måte verden som vi kjenner og liksom eksistere. Jeg ventet jo hele tiden på å skulle dra på det ledemøtet i Philadelphia i Oslo, og bare utsatte det, til jeg bare ender opp med å si at jeg kommer ikke, fordi Alfred har kreft. Og jeg er borte på uviss tid. Jeg vet ikke når jeg kommer tilbake. Nei. Det er veldig merkelig. Og da er Alfred 20 måneder. Og da får du beskjed om et løp som ligger der. Får du alle svar med en gang? Altså, hun legen som kommer inn til oss, hun sier Alfred har en stor svulst på høyre nyre. Det er mest sannsynlig noe som heter Wilms tumor, som er den vanligste nyrekreftformen hos barn. Ja. Så det som skjer nå er at dere skal møte opp fastene på Rikshospitalet i morgen tidlig 8. Og jeg hadde født Alfred på Rikshospitalet og skulle tilbake i samme etasje. Og det var mye følelser, altså. Og da er det MR den dagen, undersøkelser, og så opererer de inn en type, noe som heter CVK, som er et sentralt venekateter som går inn i halsen, der alle blodprøver og all cellegift skal gis. Og fredag morgen så ble første cellegift satt. Og da, ja. Så når du liksom først bare får ordet kreft, så skjer det en masse ting? Ja.
det bare... Da det bare kreftkonsulent. Jeg hadde nok mobilisert hodet mitt. Jeg vet ikke om det en sånn et mødreinstinkt, men når beskjeden kom, så var jeg klar for handling. Ja. Jeg hadde på en måte uroet meg og bekymret meg og googlet og rustet meg. Så når jeg får den beskjeden, så jeg sa, ok, men hva gjør vi da? Og blir veldig konkret. Mannen min har ikke tenkt at vi der før han på en måte får beskjeden. Mm. Ja. Mm. Så da det jo bare å... Alfred jo så liten, så det har nok blitt litt sånn at jeg tar imot en del beskjed, og Knut Johan passer liksom på at han ikke ødelegger et eller annet. Og så tar man jo en dag av gangen, da. Mm. Men det klart, det jo... Altså den vekstkurven inn igjen, de dagene der. For det første så blir det med at det en annen tidsregning jo en ting, men tid føles helt annerledes. Altså fra torsdag til torsdag, det føles jo som 3 uker. Mm. Alle menneskene du møter, alle navn du prøver å huske, alle medisiner. Altså jeg har jo ikke vært på sykehus siden jeg fødte, og jeg ikke vant til det i det hele tatt. Så... Du fikk plutselig et helt nytt vokabular? Helt nytt vokabular. Mm. Du følger med på ulike typer blodprøver og ulike typer verdier og han spiste jo mindre og mindre, ikke sant? Så vi stresset litt med det. Var det dødelig? Hvis han ikke hadde blitt kirurgisk helbredet, så hadde han jo dødd av det, ja. Men dere fikk beskjed om at dette kom til å gå bra? Ja, vi kommer til å ha mest sannsynlig. Det er ingen som garanterer noe som helst. Nei. 90% overlever. Mm. Og så håper man at sin sønn ikke i den 10% som har noe de kaller en sånn ufordelaktig kreftkomposisjon. Da. Mm. Og de vet jo heller ikke om det Wilms tumor før de har operert. Men de har funnet ut at det mye mindre risiko ved å gjøre en obduksjon i etterkant enn at de gjør en biopsi. For da kan du risikere at du bare setter i gang cellestrømmen i kroppen. Da. For det som oftest er det der. Mm. Jeg merker at jeg blir stille, Jarle. Ja. Det gjør du også. Jeg blir jo berørt av dette. Altså, du blir sånn sjokk av å bare sitte og høre på alt som bare kommer rasende over deg sånn ganske plutselig. Og jeg sitter jo og lurer på altså, hva... Hvordan gjør dette med ditt indre liv? Altså, du sier morsinstinktet ditt. Du ønsker å handle, du ønsker å gjøre, du ønsker å legge til rette. Men hvordan sto det da til med det innvendige i alt dette? Altså, sorg, sjokk. Altså, hvordan vil du beskrive den biten der? På en måte så er man ganske, nå sier jeg mann da, men min erfaring med det var at du har ikke kjempe mye tid til å tenke så mye på akkurat det. Fordi da blir det praktisk. Du setter på alarm på natta for å passe på at han får spist nok før han skal faste hele morgen. Så man blir litt sånn kanskje mest beskyttende da. Det liksom den siden av deg som vekkes, at jeg vil at han skal ha det mest mulig bra, og at jeg følger med i timen på beskjed og sånn. Men det er klart, det er jo jeg tror, selvfølgelig, hadde vi fått vite at Alfred kommer til å dø av dette her, så ville vi jo reagert veldig annerledes. Men jeg tror den, hvis jeg skal liksom si den dagen som sånn følelsesmessig var verst for oss. Mannen min synes at den dagen vi fikk beskjed om at han var kreftsyk var aller verst. Jeg tror jeg synes søndagen, hvor jeg skjønte at noe var galt, var verst. Mm. Mm. Og så var det, vi hadde vært da på Rikshospitalet fra onsdag til søndag, så var vi en natt på Drammen. Og så har vi så vidt kommet ut av døra, jeg hadde vært og gått en tur med Alfred, og så er vi på vei hjem, og så ringer sykehuset igjen, og sier at Alfred har forhøya ALP-verdier. De er ofte litt i sving, og med små barn så kan de variere, men fordi Alfred er i den situasjonen her, så må vi utelukke at han ikke har et spredning til skjelettet. Og da... Ok. Vi blir så kvalme. For da, vi hadde liksom visst, sånn funker Wilms tumor. Cellegift i 4 uker, så operasjon, så en obduksjon av den svulsten, og så ser vi hvor lenge han må ha behandling. Men hvis det da var liksom spredning til hele kroppen, så
hva gjør vi da? Så da var vi to apatiske fire typer som gikk rundt der og fiksa praktiske ting. Svarte på mail og ja. Virra rundt. Jeg tenker på hverdagen. Hvordan håndterer dere den da? Vi hadde akkurat ferdig med en, eller nei, vi var slutten av en pandemi. Mm. I hvert fall levd med å være isolerte, passe på å ikke bli smittet. Nå var det kanskje enda viktigere å ikke bli smittet. Mm. Var dere bare dere selv? Altså, jeg ble veldig positivt overrasket av at de sa dere trenger ikke å isolere dere, men dere må passe på at dere ikke er på store folkeansamlinger, kollektiv trafikk, men dere kan møte familie, dere kan møte venner, dere må bare passe på at folk er friske. Så det var positivt, en liksom positivt overraskelse for oss. Og så var det jo at vi gikk jo inn i en verden som alle hadde levd i. Altså det med håndsprit, håndhygiene, ikke møte folk som var syk. Så vi var veldig sånn, hele verden rundt oss var veldig drillet på å leve på vår merkelige vis. Da. Så vi bare fortsatte der hvor folk da kunne gå litt ut av den pandemibobla. Mm. Så det var heldigvis ikke så trangt som jeg frykta. Mm. Men så kommer det jo en ny smittebølge ut på høsten der, og over jul og nyttår. Og, så det var... jeg har ikke vært på gudstjeneste før i... Ja, nå i september... Altså august, da. Mm. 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 Og var ferdig... Var liksom godklarert igjen i juli. I juni. Mm. Men kan du si noe om hvordan dere to, altså du og mannen din, Knut Johan, hvordan dere på ulik måte møtte dette da? Altså du som mamma, han som pappa, altså var det forskjellige måter å møte det på, eller sørge over, eller på en måte sjokk, altså hva? Knut Johan er først og fremst en helt fantastisk mann. Sindig og veldig jorda. Og det var kjempegodt for meg, at han ikke dro dette ut av noen proporsjoner på noe vis. Og begge er glad i hverdagslivet, og det blir jo enda tydeligere i den settingen hvor vi er. Vi har snakket masse sammen hele veien, og at det har vært liksom rom for å ha ulike følelser knyttet til det. Jeg lever nok jevnt over litt i forkant på følelsene. Ikke sant? Sånn som for eksempel når Alfred opererte nyra, så var han, nå er vi ferdig, gratulerer, skål. Og jeg bare, men det er masse som kan skje fortsatt. Så tre timer senere så er vi på barneintensiven, ikke sant? Fordi det er ikke nok trøkk i lungene på grunn av at han er forkjølet. Så det er liksom, jeg er nok litt mer tilbakeholden på gleden noen ganger. Men jeg opplever at vi har vært et veldig sterkt team, men med ulike roller i oppfølgingen av Alfred. Han har hatt mye av det medisinske, for eksempel, da jeg ikke har hjerne til det. Jeg hadde jo glemt hvilken dag han fikk hva, og om det var i går eller i dag. Eller. Ja. Jeg har holdt øye med avtalene, det praktiske. Ja. Men det er jo mange som sier at sånne store påkjenninger er enormt utfordrende for ekteskapet. Mm. Fikk dere to noe plass liksom, i dette her? Mm. Eller var det ikke viktig, kanskje? Jeg synes jo at vi fikk plass, men vi har jo fått bryna oss som ektepar i de årene vi har vært gift. Vi har 4 års bryllupsdag nå, denne uka her. Oi, oi. Og har jo på en måte vært igjennom en total opppussingsprosess på leilighet i Oslo. Så en graviditet med Alfred. Knut Johan slo hodet sitt 2 måneder etter Alfred ble født, med kraniebrudd, indre blødninger, mistet lappen i 6 måneder, ut av arbeidslivet, en spontan abort, og så da Alfred. Ja. Så vi har jo blitt enormt eksponert for hverandre, ja. Og det har ikke vært noen steder å gjemme seg, og det har heller ikke vært... noe fordelaktig å ikke snakke om hvordan man har det. Mm. Fordi at det lekker. Ikke sant? Det lærte vi veldig tidlig. At det er like greit å bare si det som det er. Mm. Men jeg synes han har vært... de tingene som har vært vanskelige det året her, det visste jeg kom til å være vanskelig. Hvis du skjønner. For jeg er jo en mer ekstrovert, impulsglad person. Mm. Han er veldig tilfreds i sitt eget selskap. Med sin egen bok eller egne tanker, og er ikke så rastløs.
Så jeg visste at jeg kom til å bli mer frustrert enn han. Ja. Ja, det visste jeg. Og det er helt sånn ble det. Ja, sånn ble det. Ja, sånn ble det. Vi kan jo nesten gå til slutten og si at Alfred er nå friskemeldt og er begynt i barnehage igjen. Ja. Og ting er bra. Mm. Ja. Han er det. Ja. Det er fantastisk. Ja. Men da lurer jeg på, hva sitter du igjen med erfaring gjennom dette året som har vært så tøft og smakt på både død og en enorm sykdom? Det er så enormt mange erfaringer. Ja. Bare sånn som jeg liksom prøvde å finne et ord som klarer å fange dette her, og det er bare erfaringsrikt. Fordi jeg har blitt enormt godt kjent med meg selv, med partneren min, med sønnen min, ikke sant? Med norsk helsevesen, med andres lidelse og smerte og usikkerhet. Altså når jeg hører om folk som har mistet barn eller mistet ektefeller, så er det ikke, det føles ikke så veldig langt fra meg selv. Det er veldig, veldig lett å relatere seg til. Ja. Så når det for eksempel kom en krig i Ukraina i februar, så slo det veldig inn i mitt system. Ja. At folk må miste sønnene sine uten grunn. Mm. Ikke sant? Her er det folk som kjemper for at de skal overleve, og så er det noen som må offre dem for en sak vi ikke skjønner. Ja, det synes jeg var, det måtte jeg liksom skåne meg litt for i perioder der. Ja. Så ja, hvilke erfaringer, nærmere andre mennesker, altså bare litt nærmere alt. Ja. For du snakket noe om at du hadde møtt noen mennesker på sykehuset som hadde gjort sterkt inntrykk. Mm. Ja, det var jo for eksempel sånn som den sånn tirsdag ettermiddag, du får vite at Alfred er syk. Vi skal på Rikshospitalet. Tilbake der hvor livet hans startet, kommer opp i denne barnekreftavdelingen som man vet finnes, men som er sånn, åh, du gruer deg, ikke sant? Jeg husker jeg sa til Knudsen, du må huske det, at det, her er det barn som har mistet håret sitt. Han bare, ja, det er jo sant, det er folk som har mistet håret sitt. Og man vet ikke helt hva den verden innebærer, da. Og så kommer vi inn i gangen og skal registrere oss. Jeg vet ikke hva vi er jo bare blitt sendt dit, så vi bare står i gangen, og så er det en annen mamma som er ute og går med datteren sin, som er noen måneder yngre enn Alfred, som ikke har hår og som har sonde, og så kommer vi liksom i snakk, og så er jo jeg veldig følsom. Og jeg klarer aldri å snakke om henne uten å bli veldig rørt. Ja. For jeg sier jo, ja, vi er, Alfred har fikk vite i går at Alfred har kreft. Og blir sånn som jeg blir nå, og så sier hun, men du trenger ikke å måtte forklare meg hvordan det er. For jeg har vært, jeg vet hvordan det er. Jeg har også vært liksom her for første gang, kastet inn i en fremmed verden. Og det er liksom det medmenneske da. Jeg husker vi satt jo inne på et alt for lite rom, så på isolat, fordi Alfred hadde jo luftveisinfeksjon. Og så banker mannen på og spør om jeg har lyst på pizza. Da han skulle ut og kjøpe pizza. Ja. Kommer der med en pizza til oss. Aldri møtt oss før. Nei. Og jeg kan ikke, vet ikke hvor de bor. Jeg vet ikke hvilket rom de er på. Vi er på isolat. Vi får ikke lov til å gå ut annet enn vi skal tisse. Du skriver et brev og gir det til en sykepleier og ber de gi det videre for å si takk. Og liksom ga de telefonnummeret mitt. Og det er, sånn som jeg sa også, at det er noen mennesker som bare har skrevet seg inn i historien din, som aldri kommer ut derfra, ikke sant? Og du følger historien til Filippa. Hvordan går det med henne? Og de spør hvordan det går med Alfred. Og så har vi to barn nå som er, begge er friske, da. Mm. De har vært der i jula, de har to jenter, og skulle holde dem i hver sin etasje, for å ikke smitte. Kan du tenke deg? Feire jul der du ikke ser den ene datteren din på 3 uker, fordi du må være sammen med det andre barnet sitt som kjemper for livet. Ja. Det er bare sterke, veldig sterke menneskemøter. Mm. Og nå i ettertid, hvor jeg driver og bearbeider alle inntrykk, så er det jo ikke bare de der vonde beskjedene jeg driver og bearbeider, det er også de enorme uttrykkene for kjærlighet. Ja. Av mennesker i periferien som jeg aldri tenkte jeg ville bry seg så mye om oss. Som kommer på Rikshospitalen med en pose med fersk bakevarer og gaver til Alfred og bøker. Og bare, har du kommet hit for å gi oss det?
Det har gjort kjempeintrykk. Så jeg lagde meg en spilleliste med sanger som folk sendte til meg, og så lagde jeg meg en liste som heter Tell dine velsignelser. Der jeg har notert hva folk har gjort av helt sånne som ting de ikke hadde tenkt å gjøre, men som bare for meg har vært sånne påminnelser om Guds kjærlighet. En venninne som jobber i NRK som fikk spilt inn et videoklipp med Fantorangen. Som jeg spilte til Alfred mens han fikk sin første cellegiftkur. Og vi griner, og han skjønner jo ingenting, ikke sant? Det er jo sånn det har vært hele tiden. Vi griner, og han skjønner ingenting. Ja, så bare, han bare smiler han. Ja. Og så tenker jeg på troen i dette her. Klarte du, altså, fikk du det spørsmålet, hvorfor skjer dette meg? Av alle, altså, hvorfor skal det skje meg? Stilte du det spørsmålet? Jeg stilte meg selv det spørsmålet før vi visste at han hadde kreft. For jeg tenkte at det er ingen foreldre som tror at det er vår tur. Nei, vi gjør jo ikke det. Nei. Heldigvis, holdt jeg Heldigvis. Å si. Så hvorfor skal det ikke være oss, tenkte jeg. Jeg for meg er ikke troen på Gud en beskyttelse mot alt det vonde i livet. Men styrke til å komme seg igjennom. Klarte du å be underveis? Jeg hadde ikke så mange bønner. Det føltes litt som å skulle si det opplagte. Altså til en som kjenner meg ut og inn. Bare sånn, husk på Alfred. La det gå bra med selvgift. Det føltes helt sånn... Det føltes ikke som... Det for meg å bedt de bønnene, nå snakker jeg bare for meg, ville vært å ikke forstått hvem Gud er. Okay. Liksom sånn... Må jeg minne han på det? Har han glemt det? Nei, jeg tror jo ikke det. Så jeg hadde ikke det behovet, men jeg hadde noen sanger jeg brukte som bønner, eller som uttrykk for troen min, eller for eksempel så var det en sang som jeg har vært glad i lenge for det her, men som ble sendt til meg av en barndomsvenn, som jeg aldri har på en måte uttrykt noe spesielt trosliv. Men hans bestemor hadde et kjært forhold til en sang som heter «Jeg er en seiler på livets hav, i tidens skiftende skyggbølge. Den Herre Jesus som jeg kursen gav, og denne kurs vil jeg følge. Og den kursen på en måte for livet mitt, den var satt også i møte med dette her. Og... Ja, så jeg hadde ikke noe sånn sterkt sånn bønnebehov, men når vi fikk den telefonen om at Alfred måtte utelukkes for å ha spredning til skjelettet, da husker jeg sto på badet og sa, hvis det er sånn Gud, at han har spredning til skjelettet, da trenger jeg alt du har. Ja, punktum er slutt. Ikke sant? Sånn, da vet du det, og så går vi videre. Ja. Og så vet jeg at det er veldig mange som har bedt for oss. Da. Ja. Det synes jeg har vært veldig godt at de har. Og så samtidig så har på en måte min bønn vært at det har vært en påminnelse om alt i livet sitt de skal være takknemlige for. Mer enn at det kanskje ville revolusjonert hvordan det hadde gått med oss. Har du på noe tidspunkt her vurdert å oppsøke... møter predikanter som jeg håper å si gode på helbredelser, det er feil å si det sånn, men allikevel som er veldig opptatt av det, og som har du vurdert å oppsøke slike miljøer på en måte? Nei, jeg har ikke det. Hvorfor ikke? Jeg følte meg veldig trygg på at Alfred fikk den beste hjelpen. Han hadde et medisinsk problem som kan løses ved hjelp av smarte hoder. Da kjente jeg at det var godt nok for meg. Det har også vært veldig, sånn, veldig sterkt i hele den prosessen, fordi Alfred har en nyre som opereres ut, fordi den er helt full av kreft. Jeg har ikke sjans. Altså, jeg er helt hjelpeløs som mamma. Og så er det mennesker som har tatt opp studielån, sitter på en lesesal i år etter år for å få den kunnskapen som skal redde sønnen min.
Og så sitter du der på Rikshospitalet, og så ser du folk, x antall tusen sykepleiere, gå inn og ut den døra hver dag for å hjelpe mitt barn, som de ikke kjenner, og som de ikke elsker sånn som meg. Nei, det var bønnesvar nok for meg. Altså. Det var, ja, jeg trengte ikke noe mer mirakel enn det, enn smilende mennesker og folk som hadde gått på jobb og tatt på seg sykepleier og legedrakta si. Ja. Har du kjent på den følelsen av å være overlatt i andres hender? Ja, det har jeg jo. Men det blir jo fattig i forhold til det Siri forteller. Altså, jeg blir bare stille av å sitte og lytte til det du kommer med, og tenker jo også dette med det perspektivet på troen som du fortalte om, synes jeg er utrolig vakkert å høre. At ja, men livskursen din er satt, og det er den jeg velger å følge. For i et sånt landskap så er det jo mange som får utfordringer med troen. Og altså, det ondes problem. Altså, hvorfor finnes det så mye ondskap når Gud er god? Og klart, disse tankene har jo eksistert i hundrevis eller tusenvis av år, egentlig. Ja, men når Gud er kjærlig, hvorfor skjer dette meg? Og det er, ja, jeg tror jo også at mennesker i en lignende situasjon kan velge å snu ryggen til Gud, fordi at man opplever at Gud ikke er til stede. Og derfor synes jeg det er veldig fint å høre deg, Siri, at du har et litt annet perspektiv i forhold til møte med alle de erfaringene du har fått. Så. Jeg tenker jo at et trosliv uten motgang og smerte og død og sorg, good luck, sier jeg bare. Da blir du veldig skuffet veldig fort. Så jeg tror at altså fordi alle kommer til å møte det. Og det er jo det som kanskje er den største rikdommen, da, apropos erfaringer, at det er jo større for meg å vite at jeg har styrke til å komme meg gjennom, enn at jeg har blitt spart for det. Fint sagt. Mm. Men jeg fikk spørsmålet av en mamma som hun er frivillig i Barnekreftforeningen her i Buskerud. Vi hadde sittet og snakket lenge, og hun mistet datteren sin etter 3,5 år med beinhard behandling. Og så spør hun hva jeg jobber med, og så sier hun at jeg jobber i kirke. Og så sier hun sånn, hvordan klarer du å forklare troen din i og at sønnen din fikk kreft? Så ja, men det spørs jo helt hvordan jeg ser på Gud, da. Det er ikke noe problem at jeg og sønnen min får kreft hvis jeg ikke trodde at jeg skulle gå gjennom livet spart bare fordi jeg tror på Gud. Og hvordan forklarer jeg at barnet hennes døde? Og mitt ikke gjorde det? Ja. Ikke sant? Det blir jo helt... Vi har ikke sjans til å svare på spørsmål hvis... Eller svare på noen av livets gåter, egentlig, hvis det bare handler om å bli spart. Og komme utenom ting, og at Gud er den beskyttelsen som gjør at vi tror at det ikke vil ramme oss nå. For det går an å bli rammet, men allikevel både bli båret og kjenne seg elsket og kjenne seg fordypet som menneske. Og det å se Alfred glad og lykkelig, eller like gal, for du sier han er like liten. Ja, du har selv kanin, var det du kalte den? Ja, han er en skøyer. Ja. Ja, det er klart å levere han i barnehagen igjen. Ikke sant? Det er jo en... Jeg tror ingen av de ansatte skjønte hvor stort det var for meg. Nei. Ta på sekken, da. Skulle som ha sitt eget liv igjen, da. Utenfor veggene. For å fryde seg og leke med andre barn. Og... Det er mange ting som blir så innmari naturlig når man er i det. Men som når du får litt avstand, så tenker du det er jo helt absurd. At vi holdt han unna andre barn. Eller hadde vi hatt en sondemaskin som han fikk mat igjen med en ledning i magen, ikke sant? Men når det er sånn det er, så er det, liksom, er det sånn det er. Det er som om vi brukte munnbind i butikken for et år siden. Har du husket munnbind i dag? Har du tenkt på munnbind i dag? Nei. Det har jo ikke det. Nei. Og så blir jo en sånn liten omvei i livet også, at det blir...
blir en helt annen virkelighet, og så plutselig man tilbake igjen. Mm. Det hvor man slapp. Men å rydde plassen hans i barnehagen, var, synes jeg var... Når mamma dro og hentet tingene, så synes jeg det var forferdelig trist. Mm. Men nå han tilbake igjen, og snur seg ikke til meg. Så herlig. Mm. Og nå får han leve livet med å leke med andre kamerater. Ja. Mm. Blir slått litt i hodet han også. Det er bra. Ja, ikke sant. Ja. Ja, takk for at du kom til oss, Siri. Dette har vært sterkt. Men ja, veldig sterkt å sitte og lytte til. Jeg blir jo beveget av hjertet ditt og det du har stått i, altså. Hvor du nå kan liksom se på hverdagslige hendelser liksom, som noe vakkert. Vi som lever i en ordinær hverdag, for å kalle det det, tar det for gitt. Det å få noen sånne historier eller perspektiver inn i livet gjør at man blir ydmyk og takknemlig. Og tenker at vi må bli bedre på å være til stede for hverandre i livet, tenker jeg. I alle ulike sesonger av livet. Da. For det du sier, at du blir båret både av Gud, men også av andre menneskers, både bønn, men også omtanke. Altså, ja, det må prege oss. Om vi tror eller ikke, så bør det på en måte prege oss. Da. Så takk, Siri, for din åpenhet og ærlighet på livet. Men før vi tar helt farvel, orker dere et sånt spørsmål fra en lytter som har skrevet til oss? Ja. Dere jobber jo begge to i kirke, og har barn, og dere har fått spørsmål fra en småbarnsmamma, midt i livet, skriver hun. Og så sier han, jeg er for sliten til å gå i kirken. Hva gjør jeg? Godt spørsmål. Er det sånn at vi må gå i kirke hver eneste søndag, eller? Nei, jeg tenker jo ikke at vi må det, men det er godt for oss. Altså, det er noe med det at vi kan komme sammen til Guds tjeneste, og sammen løfte blikket til Gud, sammen høre Guds ord forkynt, sammen være med å tenke andre tanker enn det vi står i til hverdags. Og så full forståelse for at mennesker kan oppleve at det er slitsomt. For vi har vel kanskje litt rykte på oss at vi tar på oss liksom sånn ytre prektighet når vi kommer til kirke. Jeg tenker at, nei, som sier jeg, altså være ærlig og åpen på liv. Og så vet jo jeg også at det kan være når man står midt i noe, så er ikke det første du tenker på kirke. Men jeg skulle kanskje ønske at vi kunne ha kommet der at når livet er... eller bytter imot da, at man likevel kan komme til kirke, sette seg på galleriet opp og liksom bare være til stede likevel da. Så og så vet ikke jeg mer om denne familien her, men selv om ikke gudstjeneste, man kan ha likevel gudstjeneste hjemme, en andagsbok, eller man kan lytte til en podcast eller lovsang, altså andre ting man kan gjøre for å komme i berøring av det hellige, tenker jeg. Du, Siri, jeg regner med at ikke du var så mye på gudstjeneste siste år her, på flere grunner, men savnet du det? Ja. Ja, det gjorde jeg jo. Jeg har jo ikke sjans til å være i et rom med lovsang uten at det blir stridstrømmer. Altså, det er noe med det fellesskapet som er helt, helt spesielt. Vi var ikke på gudstjeneste for å ikke bli syke. Det var jo liksom hoved... Jeg tørte ikke å være sammen med masse folk heller, for jeg ville ikke ta det med meg hjem, og det er jo... Det var jo jeg som skulle ta med på alt han trengte å være frisk på. Men jeg har jo hatt perioder i livet mitt før, da har jeg egentlig vært mer sliten enn det jeg har vært nå. Og da er jo styrken til våre fellesskap at det er så medmenneskelig også, det som kanskje blir utfordringen vår. Da. At det er litt vanskelig å være anonym. Det er litt vanskeligere å bare komme og gå. Men jeg støtter det Jarle sier, at kom litt sent og gå litt tidlig, eller noe. Bare være en del av det, men også sette noen grenser for seg selv. Ja. Men en podcast på en skogstur eller andre ting kan jo gjøre underverker det. Da tror jeg vi lar det være siste ord, og så igjen, tusen takk for at du kom til oss, Siri Novak Øhn. Veldig hyggelig. Og så lykke til nå med hverdagslivet. Ja, tusen takk. I morgen er det sykkel og tog igjen, da, vet du, til Oslo. Ja. Det blir fint.
Og du også, Jarl Valdemar. Takk for din tilstedeværelse. Mm. Fint, veldig fint for meg da, å sitte og lytte til dette som pastor som skal være med å forkynne fra Guds ord. Og det på en måte ha med disse perspektivene, tenker jeg, om å snakke sant om livet. Det noe som viktig for meg. Så dette var vakkert. Det godt å lytte av og til også. Og har du likt det du har lyttet til, så spre det gjerne på sosiale medier og bli med og hei fram troen og livet. Men vi høres igjen om ikke så alt for lenge.